her lages det nye terrasse. Finn, Lote, dere er i gang igjen etter koronapausen. Hvor deilig er det å åpne igjen? Ja, det vil jo tid oss vise deg hvor deilig det er. Jeg håper dette er bare nå, for nå har vi blitt herjet med lenge, restaurant- og hotellbransjen. Det er jo greit å ha vært med på en pandemi på mange måter, altså det er jo en opplevelse. Nei, men det er godt å komme i gang. Det var noen solide bord de festet i bånden av den nye terrassen din her. Ja, dette er Eik i Fredringa, eller her Olsenøy, når vi bare hentet det her på torsdag. Det er skåret der inne, og det er Toms tjukk og velse det. Det skal være i 100 år, vet du. Dere har jo hatt stengt i flere perioder under koronaen, nå sist en måneds tid. Men du har brukt den måneden godt i forhold til opparbeiding, blant annet av hagen din her. Planleggingen har vært lenge da, men nå satte vi i gang. Men jeg tenkte å gjøre dette åkkesom da. Men det blir bra da. Så skal jeg lage en hage her nede. Vi tar vekk en del bord og mye blomster. Og jeg sa litt sånn flåset at det skal være hippiehage da. Men det er liksom det det skal være. Det skal være en god hage da, så folk kan føle seg har det godt i. Og jeg tror det blir veldig gøy, og det kommer til å pynte kajen. Nå når dere åpner døren igjen, Finn, frykter du litt at folk er reservert en periode siden vi har vært sånn halvskremte en stund nå? Det er jo naturlig å være litt redde da. Det er jo klart, men vi legger til rette på god avstand, en meter mellom gjestene, med kohorter og alt sånt, så de skal være trygge hos oss. Men det er naturlig å være litt skremt, men det går på frem. Og vaksinene kommer nå fortløpende, så jeg tror på det blir en kjekke sommer for alle. Hvor tid tipper du at vi er tilbake til helt normale tider igjen? Ja, det kommer vel aldri til å bli helt normalt igjen, før eller etterpå. Men jeg tror nok det er en sånn tanke i vekker for de fleste tenkende mennesker at dette har gjort noe med oss. Men hva tid det blir bondgass med reising og herring, det har jeg ingen formening om. Men jeg tror nok det blir en slags reservasjon for det meste. Da. Vi tenker oss opp to ganger før vi gjør ting, tror jeg. Er det deilig å åpne igjen nå, Michelle? Veldig deilig. Er det folk i restauranten dette? Nei, takeaway dette? Ja, dette er takeaway. Det er noen gjester som skal komme og hente. Må ikke la det bli kaldt. Nei, takk. Jeg hadde egentlig bestemt meg for å snakke med datteren til Lote i dag, men hun var i fødselspermisjon. Det er du som kjører hele showet her da? Ja, jeg er bestefar til alt dette. Jeg vet du, så datteren til Lote, ja, Lisa, hun er i permisjon. Men hun kommer jo tilbake igjen da. Hun begynte å jobbe litt, men... Jeg er jo gammel rev, så gir meg aldri. Du har en rutinert vikar da. Ja, det kan du gjøre. Jeg er full business, jeg da. Han ligger litt kranglet til denne hagen din, Finn, så det er godt de har skikkelige redskaper. Ja, jeg ligger jo på toppen av smedsynet, pleier jeg å si. Med utsikt over alt, ja. Men det nytter ikke med skjei og gaffel her da. Du skal ha jobben gjort med ting. Hvor tid ser du for deg å åpne hagen din med nye terrasser og greier? Altså, terrasserne blir nok åpnet først, men vi bruker litt tid på den hagen, for vi skal prøve å lage den så fine som vi kan med heller og det, så bruker vi litt lengre tid på det, men ute i mai en gang. 17. mai må i hvert fall være senest. Ja, det må jo være en naturlig dato å sikte seg inn på. Ja, det er jo det. Men så vi håper jo at vi får lov å ha et kjekke 17. mai, da, med litt flagg og unger og gøy, så det håper vi jo på fint vær og det blir sånn nærmest frigjøringsdag på nytt dette, kanskje. Vi vet ikke.